DNB forklarer. Superraskt finansieringsbevis. Alt du trenger å gjøre å åpne den her, huka av denne, den her og denne. Og vi henter informasjonen om deg fra Skatteetaten slik at du slipper å laste opp noe selv. Fyll ut litt her, så velger du hva du ønsker å kjøpe bolig for. Og trykk send. Enklere blir det ikke. S for superraskt finansieringsbevis. DNB. Bank fra A til Å.